Brynepoddene. Ja, velkommen til Brynepoddene, og det er utrolig kaldt, i hvert fall på Vestlandet for tiden, og nå går sesongen inn i de avgjørende rundene, og det er dramatikk på høyt nivå, og i går så røyk Bryne ut av kvalifisering etter straffespark borte mot Kristiansund, NN endte kampen i ordinær tid. Veldig kjekt at Bryne klarte å komme så langt, og masse lykke til Kristiansund som skal spille borte mot Kongsvinger på søndag. Så må vi også innom litt kvalifisering opp til Obos-ligaen. Hødd har tapt 3-0 for Lyn borte og skal spille hjemme da, den 2. desember. Så det blir tøft for Lyn, nei, for Høddens skyld, å få hentet inn 3-0-ledelse til Jan Halvor Halvorsen sitt Lyn. Så Lyn, ja, man skal ikke si de er klar for Obos-ligaen, men det er i hvert fall utrolig, utrolig nære. Men i dag så har vi en hovedgjest i Bengt Sæternes, og det skal bli stas å høre hva han har å berette. For de som ikke vet hvem det er, så er det den beste spissen som har vært i Eigersund siden, skulle jeg si, tidenes morgen. Det har vært mange, og Berisha er jo en av dem, men Bengt var store. Og en liten, ørliten reklamepause, så er vi tilbake med Bengt Sæternes i studio. Dalane Energi, et innovativt energiselskap med sterke tradisjoner, nærmere enn du tror, ekte og enkelt. Sjekk ut dalane-energi.no. Du hører nå på Brynepoddene, en uavhengig og litt djupere podcast som gir deg lyden av ekte sport. Vi har studio på Bryne, og herifra sender vi deg motstemmen til den overflatiske og klikkorienterte sportsjournalistikken. Gå inn og se i vår nettbutikk på Brynepoddene med www.podbean.com og følg oss i sosiale medier. Vi lovte Bengt Sæternes i denne Brynepodden, og det holder vi. Og Bengt, nå må vi rett og slett bare inne om hva du gjør nå, for det er vel en litt forskjellig oppgave du har. Ja da, jeg jobber inn i forbundet nå, og jobber med unge landslagsspillere, primært på jentesiden, men også på guttesiden. Så det er jeg travelt opptatt. Men du må bare fortelle, hva lag er det du har? Jeg har, det står vel at jeg skal ha 15-17 år på jentesiden, men jeg har også hatt 14 og 18, så 14, 15, 16, 17 og 18 på ulike tidspunkt, og nå i det siste så jeg har jo hatt gutt 20. Er det trener du, eller er du med i team, eller hva gjør du? Ja, da er jeg hovedtrener for de lagene der, så det er nok å gjøre. Når vi skulle annonsere deg, sagt, så har vi jo snakket litt rundt, og da er det jo sånn, så det er mulig, du er litt sånn mytomspennende, og noen sier at du er så dårlig, og du er litt treig og litt sånn, men du virker jo sånn at du bjuder på selv om du kommer fra Eigersund. Ja, nei, det er godt gjort nesten det, så nei da, det er mange som har mening om det, og det er mulig det, at det kan være litt sær og vanskelig, men det er vel mest for at jeg ikke stiller opp på alt, så tror jeg de som kjenner meg gjerne opplever meg annerledes. Det tar vi så et kompliment at du stiller opp til oss i Brynepoddene, men jeg har lyst til å gå tilbake til den unge Sæternes. Du begynner jo tidlig å spille fotball i Eigersund, og jeg vet at Kjell Iversen og Drillo har betydd litt spesielt for deg. Ja da, jeg var jo så heldig å ha Kjell Iversen som trener når jeg var veldig ung, selvfølgelig med god kompetanse, og han er jo en god venn med Drillo, så han var jo med og hadde treninger i Eigersund når vi var på ungdomslag, så det husker jeg veldig godt. Men når du var så ung, så du noe at Drillo hadde noe eget med seg allerede da? Ja, altså det er så lenge siden nå, men han er jo mystisk på en måte. Altså, han er jo veldig faglig, og han er veldig tydelig, og så er det jo alltid noen, og i alle år, noen som har hatt meninger om det han har gjort, men at han er god på noe, og at han er tydelig, det er det i hvert fall ikke tvil om, og det opplevde vi jo på de tiden også. Ja, for Kjell Iversen og Drillo ble jo kompiser på grunn av Drillo hadde denne hytta på Helvig, og
når du er borte i de traktene der, så er vel mor din oppvokst ikke så veldig langt ifra? Det stemmer det. Hun er oppvokst i en sving i Sirevåg, så det er ikke så langt unna. Det er ikke det. Men denne tiden i Eigersund, du spiller jo fotball for det gøy, og er det noe sånn i den tiden så gjør at du har lyst til å stage ut en kurs? Var du på en måte en barnestjerne? Ja, jeg skal ikke si jeg var stjerne, det vet ikke hva som er definisjonen på det, men jeg var alltid god å score mål når jeg var ung, jeg var helt liten, og var jo det ganske tidlig på A-lagsnivå også, og det gjorde jo på en måte noe med motivasjonen da før jeg tok noen valg etter hvert, men ja, jeg var langt fremme i Egersund, og for så vidt i Rogaland da, på det å være spiss i hvert fall. Men i denne tiden her så var det jo ganske mange gode som ble gode, altså ingen nevnt, ingen glemt, men var det miljøet, drog dere på en måte fram, eller hvordan, når du tenker tilbake, hadde du blitt god i samme kodeboks da? Nei, jeg er jo veldig glad for der jeg vokste opp, og bakgrunnen min, som jeg vil si jeg har gått den lange veien, det med å gå gjennom, lære meg voksenfotball ganske tidlig. Jeg var jo fysisk som ung, og ble tidlig inn i voksenfotballen, og gikk den veien der, som veldig mange andre på min alder. Nå er det gjerne litt for lite det, nå er det nok gjerne litt for mye akademi og sånn, men vi lærte jo å spille fotball i det å spille mye kamper. Spilte A-lag, spilte junior og spilte gutt i samme uke. Så ikke sikkert det er bra med tanke på kroppen, men det blir i hvert fall veldig mange kamper. Men dette med Eigersund, den gang, da var faktisk Eiger best, og du går til Eiger i 5-6-90, hvis det ser riktig ut på transfermarkt her. Hvordan vil du si, hvor tid det kom det skiftet der, at Eigersund på en måte tok over? Nei, altså, jeg opplevde jo at det var en veldig stor fotballinteresse i Eigersund, og jeg er jo eik-gutt fra barndommen av, og ja, det var aldri noe tanke for meg å bytte, og så reiste jeg i militæret, og det gikk dårlig med Eik, og så hadde Eik et veldig bra lag i den tiden, som med veldig mange gode spillere, og som var jevngamle med meg, kanskje noen foreldre, og det hadde jeg lyst til å være med på, og vi var jo veldig gode når jeg var der, og de var gode år etter jeg gikk også, så det var en sånn et viktig valg for meg å ta hvis jeg skulle fortsette med det her. Øystein Tveit var viktig for Eigersundfotballen, og noen har hevdet faktisk at han endret hele Eigersundfotballen med sin inntreden i Eiger. Er du enig i det? Ja, det er jeg helt enig i, og det er mye å takke han for at jeg valgte å satse på fotball i forhold til det som han lærte meg, og så er jeg jo så heldig at jeg har hatt mye med han å gjøre helt til den dag i dag, så hatt han med meg som assistent i Eigersund, og han hjelpte meg mye når jeg var i Sandnes, og jeg diskuterer enda fotball med han. Så. Men hva er det som er spesielt med Øystein? Nei, snakk om tydelighet. Han er sterk på forsvarsspill og organisering av lag, og det føler jeg de eldre trenerne er best på, og derfor er det vanskelig å lære seg det uten å bli lært opp på en måte. Det føler jeg har lært veldig mye av, selvfølgelig så har jeg mye å lære enda, men ofte tenker jeg på situasjoner og ting som han har sagt til meg som er viktig i forhold til det å sette et lag og ikke alltid bare ha de aller beste spillerne på banen, men å tenke på at laget er viktigast. Du spiller jo voksenfotball ganske ung, og i dag med tanke på din jobb i rundt landslag, og dette med akademi og sånn, klart det er jo en helt annen på en måte fotball som blir spilt nå enn når du var med, men hadde du på en måte sitt føre deg at det var litt mer jevnt, at det ikke var enten eller, at det var mer både og når det gjelder dette med akademi og voksenfotball for yngre spillere? Ja, jeg vil si det. Jeg tror at du misser en del spillertyper med å ha for mange akademispillere. Men så går utviklingen fort, og man vet jo det at man må være i gode treningsmiljø for å utvikle seg i forhold til det tekniske og taktiske. Men den gode gamle spissen og midtstopperen, det vet vi jo at de trenger å spille litt voksenfotball for å få de sånn som de
ja, historisk sett det sitter ut i Norge da. Så og det, ja, det vel Erling et bra eksempel, og han var tidlig i voksenfotball han, selv om han hadde mye god trening som, som ung gutt, så jeg tror det er veldig viktig at vi ikke kategorisk sier alle må vi et akademi, og det, der er det litt på jentesiden nå, da, at der er det en, ikke kommet så langt med akademien, nå er det en god blanding. Du må ta noen valg, som du sier, og det, det har vi jo også hørt litt, at du, du likte en fest og tid i ung alder i Egersund. Du fikk jo på en måte leve ut ungdommen også? Ja da, jeg, som jeg begynte med, altså jeg er veldig fornøyd med at jeg fikk, fikk være ungdom og gjøre meg ferdig med skole og være med kompiser, og samtidig til slutt å få ja, oppleve det som til slutt ble det store målet, å være profesjonell fotballspiller. Så ja, men jeg avbryter, var det målet når du var 14-15 år? Selv om du på en måte, jeg holdt på å si, tok en fest og sånn, du tenkte ikke sånn, men du, du ville allerede da? Ja da, jeg ville det som, som ung gutt, og det er da vel noen videoer snutter, eller filmsnutter av meg der jeg sier det, så, og så dette jo det litt vekk i løpet av ungdomstiden da, i forhold til ja, utviklingsmuligheter som er, men heldigvis så kom det tilbake, og på den tiden der så var det sånn, det går godt an å trene hver dag og ta seg en fest. Men hvordan var familien din og foreldre sånn når du var, for jeg spurte om du var barnestjerne, det, du svarte jo ikke, men du var jo det, altså du var jo kanon god, altså det gikk i et ord, land og strand, hvor god du var og sterk og skåret mål og så videre, men betydde deg mye i denne perioden du tok det valget på en måte? Ja da, jeg, de har fulgt meg opp siden jeg var helt liten og kjørt på kamper og ja, stått og ventet på meg, og så jeg var heldig der, jeg har hatt den tryggheten og den, ja, den tilliten de viste meg i forhold til at de skulle støtte meg hvis jeg valgte det her, og det er jeg veldig takknemlig for. Når du var i denne perioden her, så var du attraktiv for flere klubber. Du nevnte litt før at du var også prøvespilt i Bryne. Det var jo en litt sånn interessant måte å avslutte det treningsforholdet på skulle til å si at du ble tilbudt kontrakt, men den fikk du ikke. Nei, jeg gjorde ikke det. Det var en vinter og en ja, slutten av et år jeg var og trente mye med Bryne, og de hadde sagt de skulle gi meg kontrakt, og jeg hadde brukt litt tid på det her med å bestemme om jeg virkelig ville satse, og det valget tok jeg, og så hadde det seg sånn at jeg skulle signere kontrakt etter en trening, og på den treningen så klarte jeg å skade meg, og da valgte Bryne å holde tilbake den kontrakten som de hadde lovt meg, og da takket jeg fint for meg. Men du fikk jo muligheten å gå litt lenger, når man, altså, alle mobber meg med dette sør og nord, Viking, det er jo lenger nord da, så det var der du havnet? Ja da, det ble det noen år senere, og det hadde jeg vel også vært litt sånn skeptisk til en periode der jeg var usikker, men når jeg først tok det valget, så var det all in, og ikke angret på det. Men det var jo ikke noe sånn kjempesuksess i Viking? Nei, det var ikke akkurat det på sånn første halvår i hvert fall, og jeg var vel veldig pigge da i hele preseason, vil jeg si, helt til de fant ut at de skulle trene med hardere og kjørte med doble økte utenom de andre spillerne, så da gikk jeg rett i veggen og ble skadet og overtrent, så da brukte jeg en 4-5 måneder på å komme meg, og så løsnet litt på høsten igjen, og da ville de jeg skulle signere en ny kontrakt, og det takket jeg nei til. For det var rett og slett på grunn av at det var en dansk trener som til dags dato er vært den som har vært mest ærlig i kommunikasjon med meg. Han sa rett ut at så lenge han var trener der, så fikk jeg ikke spille spiss, så jeg skulle bare være kant, og da gikk jeg videre. Men det du sier, mest ærlige treneren, setter du pris på han var så ærlig, eller synes du det er fuck it, liksom? Nei, jeg satte veldig pris på det, for da visste jeg at da var valget lett for meg, at jeg måtte gå. Og så har jeg hatt litt kontakt med han de senere år, og han har jo selvfølgelig tenkt mye på det der, og fått mye kjeft for at han slapp meg, men jeg tok han i hånden og sa at det var veldig, veldig fair det han sa, og jeg skjønte det, for
Da var det mange gode spisser i Viking. Østenstad var der, og Skogheim, og Storvik var vel spiss mye år. En av to i hvert fall, og konkurransen var beinhard, så det var helt fair. Hvor gikk ferden videre? Da reiste jeg til Odd Grenland. Og der var du heller ikke sånn veldig lenge. Det ble Bodø-Glimt etter der, og det var vel der på en måte du fikk gjennombruddet? Ja, det er jo det de fleste husker, men jeg vil veldig gjerne si at jeg fikk det i Odd, for når jeg hadde spilt før vi var halvspilt sesong, så hadde jeg tilbud fra alle klubbene i Eliteserien, og da tok jeg et valg ganske sånn midt på sommeren at det var Bodø-Glimt det skulle bli, og det handlet mest om magefølelse og interessen de viste for meg, så da mener jeg tok et bra valg og gikk opp der. Men det er jo litt sånn interessant, du kjenner på magefølelsen, det er klart det når du har veldig mange alternativ, større klubber, så kan du tenke, hvorfor i all verden velte du det? Ja, nei, det hadde noe med han som var trener der, som var, kom ned og besøkte meg og rett og slett snakket meg rundt det, til hvor bra det her skulle bli, og det er jeg veldig glad for han klarte, han og daglig leder i klubben der, så de var mest på, og da ble det valget ganske enkelt for meg faktisk. Men nå har du vært i en del klubber her, og du nevner i Eliteserien, den gang var det store forskjell på dem? Ja, da var det jo Rosenborg som var best i de tiden der, og så var det noen andre som var store, kjente klubber, men jevnt over så var nivået på de andre ganske likt, vil jeg si. Men Rosenborg var jo soleklare da, det var de. Men etter noen gode sesonger i Bodø-Glimt, så er det vel Trond Solli som er trener i Klubb Brugge, så hentet deg til Belgia, og det ble jo gildt. Ja da, det gjorde det, og det var lenge usikkert på om det også ble, for jeg signerte for Klubb Brugge med brekt fot, og hadde vel signert en intensjonsavtale med en annen klubb, og den ble trekt når jeg knakk foten, og da kom Trond Solli på banen og mente han kunne gjøre et bra kjøp, siden jeg bare hadde en fot, og det fikk han til, så da var jeg ganske snar å hoppe på den muligheten når den kom. Du har jo skåret en del mål, og du skårer jo i debuten i Champions League, blant annet mot Galatasaray, og hvordan var det å spille altså fra Husabø til Champions League? Det meste det samme vil jo sikkert du si, men det er jo ikke det. Nei, jeg vil ikke si det, men det er sikkert mange andre i Egersund som mener det, men nei, altså det gikk jo ikke sånn veldig fort på en måte, det var, jeg gikk jo den lange veien, som jeg sa, og var jo inne og kjente litt på landslaget før jeg kom så langt også, så det var jeg mente jeg var klar for det, jeg mente jeg var god nok, og det var aldri noe tvil om at jeg ikke skulle score mål på det nivået der, og det når jeg var frisk og rask så klarte jeg det. Men det er litt sånn interessant, du sier du er aldri tvil om at du skulle klare det, og du skårer jo mål mot Ajax blant annet og Celta Vigo, og det er liksom ikke smålag, men det der oppe i hoved når du sier dette fikser jeg, hvor mye må du jobbe mentalt når du er på det nivået der? Nei, det blir veldig mye mentalt selvfølgelig, og så handler det jo om å få gode opplevelser som gjør at du klarer å ha den true på at du skal klare det, og det mente jeg klarte. Jeg klarte det i trening, jeg klarte det i de klubbene jeg var i, og så var det hele veien en kamp om å holde seg skadefri. Det var liksom det som var verst for meg da. Jeg visste det at når jeg var skadefri og fit, så trengte jeg ikke tenke på det. Da kom jeg i situasjoner som gjorde at jeg skåret, så det var mest det å komme i situasjonen og være på banen som jeg brukte mye tid på. Ja, for du nevnte at du ble overtrent i Viking, og du trente mye, og gjerne kroppen, hvis vi vet det i dag, så hadde du gjerne trent på en annen måte, og gjerne litt mindre. Er det, jeg kan ikke si, er det noe du er bitter på det? Nei, jeg er ikke bitter i det hele. Det var sånn som det var da. Det er mange som ikke kom så langt som meg, som ble ødelagt i kroppen. Men jeg ser jo det at belastningsstyring sånn halvveis belastningsstyring er veldig fornuftig, og så synes jeg gjerne at det er veldig mye belastningsstyring på nå, at man må trene, og man må stå litt inn i det også, så,
men jeg var nok litt for hard med kroppen min, det tror jeg. Men når du var i klubb Brygge der, var det sånn at du følte deg mer som en vare, at altså, du var så god at du skulle spille uansett, eller var det store forskjell i forhold til norske klubber, at de brydde seg mer om Bengt Sæterne som person? Nei, det gjorde de definitivt ikke, og jeg... Det første som skjedde, det var jo den Galatasaray-kampen der jeg kom inn og skårte, og da hadde jeg et brudd i foten, så jeg slo opp igjen og fullførte den kampen med det bruddet, og sleit vel ganske lenge med det før jeg faktisk debuterte fra start i seriesammenheng. Så det var et kjør det for at man skulle spille, og selvfølgelig så ville man det selv, men det var ikke noe lettere der. Du fikk jo noen medaljer også i Belgia. Ja, jeg gjorde det, og ja, jeg var veldig heldig med tiden jeg var der. Jeg var der når de var best, og det er klart det var fine opplevelser det, å få med seg både køpp og serigull, og jeg hadde vel serisull, og, ja, så det var bra. Men er det sånn at du føler når du er der at nå har gjort, eller var du sulten på mer? Nei, jeg var veldig frustrert fordi at jeg var veldig mye skadet, og kom jeg liksom aldri helt i den formen jeg hadde vært i før jeg reiste der, og gjorde vel et av de få som jeg angret på, det var at jeg valgte å reise derifra litt for tidlig, og det var jo i frustrasjon over mye skader og lite medisinsk hjelp som gjorde at jeg reiste der, og det har jeg jo angret på i forhold til at... Jeg hadde jo muligheter når jeg var der og dra til andre land fra Belgia, men da ville jeg til Norge og bli frisk, så jeg var nok litt sær der. Ja, for jeg så faktisk et YouTube-klipp du uttaler til TV2 etter dette cup-eventyret med Brann, du sier det som du sier nå, at de følte at det medisinske apparatet var ikke, jeg skal ikke si at det ikke var godt nok, men det klarte ikke gjør deg friske. Nei, det gjorde ikke det, og det var sikkert mange årsaker til det, men den hjelpen fikk jeg i Norge, og det visste jeg, så det var litt sånn viktig for meg, og jeg ville jo bare spille, jeg ville ha det gøy, og det kjekkeste for meg å spille kamper, og da var jeg inne i bobla og bare pakte og reiste. Vi skal høre en liten sånn en snutt her på Brann når du var der, da fikk du egen sang. I Brann så ble det jo en hit mest med en gang. Ja, jeg var nok litt sånn rusten når jeg kom, men var skadefri, og ja, jeg var vel heldig der også, at jeg var en periode der Brann gjorde det veldig bra. Jeg var tre sesonger, og det var gull, sølv og bronse i serien og cupgull, så det var veldig mye kjekke opplevelser der det var mange, mange år siden Brann hadde vært gode. Så det var jo Mons Ivar, så var det da? Det var det. Så jeg hadde en bra link med han, og ja, vi fant veldig godt ut av det både på og utenfor banen. Men det at han var spiss, tror du det betyr noe? Ja da, det gjorde det. Altså i kommunikasjonen mellom meg og han, og i den fasen når jeg valgte Brann, så var jo han avgjørende. For da sto det jo med andre klubber, men de var ekstremt på å skulle få meg til Bergen, og det... Litt sånn igjen, det der å føle seg ønsket og føle at man blir satset på er jo viktig. Ja, du nevner cupgull, vi må jo innom, jeg sa jeg skulle gi deg litt sånn litt applaus og litt fame, for det var jo en syke kamp. Ja, det var det, da var det jo både et lag og selvfølgelig meg selv var veldig dytten akkurat i den perioden, så det var en sånn veldig mange som forbinder meg med akkurat den kampen der, så det... Veldig glad for å ha fått oppleve det, og det å spille cupfinale på Ullevål, det er jo ikke alle som får muligheten til det, så det... Det er vel ikke alle som skårer tre mål heller? Nei, det er det jo ikke heller, men bare det å få gå ut på der og få oppleve det, og er jo fantastisk, så det må vi beholde i norsk fotball, den der cupfinalen, om man enten går på våren eller høsten, det er ikke så nøye, men den må i hvert fall gjennomføres. Men dere vant, og du skår tre mål, husker du hvem dere spilte mot, eller bare glemte du alt ditt? Nei, da, det husker jeg, vi spilte mot Lyn, så det, og de hadde et bra lag også, men det var aldri tvil den dagen der at det var Brann som skulle vinne i hvert fall. Nå ble jeg litt sånn svarskyldig, hvor mye var det
1 det ble? Nei, 4-1. 4-1, og du hadde 3 mål, sånn var det jo. Ja. Men så hører jo det at det brenner, og de liksom vinner gull, så står byen fullstendig på hoved, og du blir sikker med seg sagt dyrka. Var det sånn det var? Var det galskap? Det var galskap, så det var om å gjøre å beskytte seg selv litt. De er veldig, veldig fornøyde når det går bra, og så er de ikke så fornøyde når det går dårlig opp i Bergen. Så det fikk heldigvis ikke jeg oppleve så veldig mye, men da, det ble litt sånn at da måtte jeg være litt vanskelig og si nei til en del ting, og det er det heller ingen som glemmer. Nei, det, du er god til det. Ja, jeg er det. Men etter dette eventyret i Brann, så har du lyst til å reise litt utenlands igjen? Ja, jeg gjorde det, og da var vel planen at jeg skulle være der ganske lenge. Jeg skrev en 4-årskontrakt i Danmark, og før året var omme så hadde jeg jo selvfølgelig røket ut med medisinsk der, og da var det tilbake til Norge igjen, fordi at da fikk jeg ikke kontroll på kroppen min, og jeg ble beskyldt for å ha skjult en skade som selvfølgelig ikke stemte, og da kjente jeg at det her blir feil, så da reiste jeg tilbake. Det var Odense det, men dette med det medisinske der, var det så store forskjell på klubbene? Veldig, veldig. I de tiden var det ekstrem forskjell, og det handler jo om prioritering av midler, hvor mye penger de ville bruke på medisinsk. Jeg mener vel ennå den dag i dag at i Norge er det mye bedre enn i de andre nordiske landene på akkurat det. Så det var den opplevelsen jeg hadde når jeg spilte, og den sitter jeg med nå. Det ble jo Enger da etter den oppholdet i Odense, så det var jo ikke så dårlig lag det heller den gang. Nei, vi fikk, det var en tråstart med mange nye spillere og ung trener og mange trenere, men det ble en veldig fin greie det også, og det var kjekk klubb, mye interesse, mye fans, og så er det jo veldig opp og ned selvfølgelig, men jeg har en veldig god minne fra den perioden der. Altså ble det jo Viking til slutt 2012, og du da er det slutt etterpå, hvorfor ga du det? Nei, det var litt flere årsaker. Jeg skrev jo i grunn 2 år, og så skulle jeg inn i trenerteamet etter det. Det var planen når jeg signerte for Viking, og så ble det litt kluss med hovedtreneren, og da trakk jeg meg bare til sides og gikk min egen vei. Disse pokalene som du har vunnet som spiller, hva er det på en måte du setter høyest? Nei, altså cupgull, jeg vant jo cupgull med Vålerenga også, men det første cupgull med Brann var viktig. Det er jo klart, å vinne gull i utlandet er jo fantastisk det også. Så å få spille kjekke kamper, jeg spilte i mange klubber som mange har lagt merke til og hengt seg opp i, men jeg har jo opplevd veldig mye og har fått veldig mye venner og bekjente i fotballmiljøet. Jeg har spilt Europa og League og Champions League for 5 klubber, så det er sånn, det er mange minner. Det er litt vanskelig å si. Det er sånne gode minner som jeg har lagt en god plass inni meg, som jeg husker. Men nå skal jeg stille et djupt spørsmål. Jeg skal bare fortelle litt om at du har 280 kamper, 116 mål i Eliteserien, altså Champions League, 8 kamper, 3 mål, NM, 6 kamper, 6 mål. Altså, det er bare uendelig. Det er fantastiske stats. Føler du på en måte at du har fått kredd nok, eller har du ikke ønsket å få den kredden? For du var jo en av Norges aller, aller, aller beste spisser. Ja, nei, jeg hadde ikke noe veldig behov for å få kredd for i det hele tatt. Jeg synes det var ikke hyggelig at noen registrerte at man hadde prestert bra. Jeg har en kniksen hjemme for beste spiss, og den kan jeg jo se på, så husker jeg det. Men jeg ikke... Også bare når jeg var med på landslaget, så var det, da var det ikke bare en spiss som var god, eller to. Da var det, jeg var nummer 8 i køen. Da var det Solskjær og Iversen og Karev og Flo og Rushfeldt og en hel gjeng.
kan hette han andre I Tromsø, han, Ole, ja, Ole Martin Årst og Rund Lange og meg, så vi var veldig mange der, så... Mm. Så det at du hele tatt slapp det og fikk spille noen kamper sammen med de gode spillerne var jo gøy. Så det ikke noe sånn at jeg føler at jeg skulle hatt noe mer oppmerksomhet. Det det ikke. Nei, for du søker jo ikke oppmerksomheten heller, som du sier. Men det liksom, det må jo være litt greit også å liksom legge opp med den der medaljen. Ja da, jeg føler jeg fikk med meg mye. Jeg... helt ifra barndommen av jeg ble jo, jeg bare hadde et innlegg her bort på Ålgård faktisk, den her pensjonistgjengen der, og da klarte jeg å spa opp en pokal ifra 82 der jeg hadde var turneringens beste spiller på Ålgård når jeg var 7 år og var toppskårer, så den hadde jeg med og viste til deg da, så det var nei, der er mange ting som jeg tar med meg fra karrieren, det ikke tvil om det. Men før vi går over til managerkarrieren, så må jeg bare spør liksom dette med at du fikk, på en måte, litt tilbake til at du fikk festet fra deg når du var unge. Det var jo aldri noen skandaler mens du var aktiv, det mulig det var, men at du skjulte det godt. Men tror du det også er noe å si at du ble voksen? Ja da, jeg var jo det, og selv om jeg hadde det gøy og sånn, så klarte man jo å oppføre seg. Så det var, jeg var jo, som sagt tidligere, jeg var litt sen inn I toppfotballen, og fordelen med det jo at du har levd noen år lenger enn hvis du blir kastet inn I det, og gjerne kan bli reven med og bli tatt på å være litt urutinert, så det... Det ble ikke feil for meg I hvert fall. Men etter denne fantastiske karrieren, så er det hjem igjen? Ja, det ble det. Jeg hadde vel med det. Jeg skulle ha et år I Spania med familien og puste litt, og så ble ikke det så lenge som jeg hadde tenkt, og så fikk de nuss I Egersund om at jeg var på vei hjem, og da ble det til at jeg fikk den muligheten å trene det I andre divisjoner, og det... Det hoppet jeg på. Jeg synes det var fristende og gjerne kunne gi noe tilbake. Så det var en grei start på min trenerkarriere. Ja, for når du nevner at du skulle ha et opphold I Spania, så har du jo tok en spansken på heimabane I Kono. Det vel fra Spania som var som har brakt det på det regnet. Men når du kom til Egersund der I 2012, eller det... Hvilken klubb det du kom til I forhold til det du spilte for så mange år I forveien? Nei, det var jo litt som ventet. Det var en veldig ambisiøs klubb med mye, mye følelser, mange som ønsket å lykkes. Og så var det jo en treningskultur og kanskje en fotballkultur som måtte endres. Og det brukte vi vel et år på å få til, at vi fikk satsa på de som virkelig ville og var lokale. Det var jo bare lokale gutter da, første året, og så var vi så heldige å få hjem noen gutter fra Bryne som kom tilbake og bidrog I Eik og fikk spedt på med en dansk og to, og så ble det ganske bra. Ja, det gjorde det, for Sandnes Ulf kom jo på banen, og da skal jeg vel ærlig innrømme, Bengt, at jeg tenkte Bengt Sæternes til Sandnes Ulf. Ja, det var en fantastisk spiller, men hvorfor sa du ja? Var det litt det som du tenkte at nå skal du pigge det vise? Eller hadde du på en måte tru noe på prosjektet? Ja, jeg vet ikke om jeg var satt så veldig inn I prosjektet, men det var jo et bra lag jeg tok over. De hadde rykket ned fra Eliteserien, og de spillerne som var der, var jeg ganske sikker på at jeg skulle få til. Og det gjorde vi for så vidt også. Første halvdel av første sesongen, før de to beste ble selget, så var det ganske bra. Så jeg ikke sånn, jeg føler det var rett av meg å gjøre det, selv om noen andre rundt meg mener at jeg burde hatt litt is I magen og ventet på de som du heier på. Var det aktuelle? Nei, det var ikke aktuelt som hovedtrener, men det var aktuelt at de ville ha meg inn, og så, ja, så var jeg litt utålmodig, jeg hoppet I det, og ikke angret på det at jeg tok det valget der, det har jeg ikke gjort. Men det også litt det, du kom til en klubb som ikke har den toppfotballkulturen. Når du har vært ute I Europa sitt, jeg som aldri har vært der, tenker, betyr det så mye, eller det bare noe som liksom blir høyere opp, at det skal bety noe? Nei, det klart det betyr, og betyr mye det.
historie og kultur er viktig, at det er noen i miljøet som, som har spilt på toppnivå, selv om det var 10, 15, 20 år siden, så er det viktig, fordi de vet hva som kreves, de vet, og hvis man er heldig siden man har jobbet i klubben og sitt utviklingen på, på fotballen, så det er helt avgjørende om du lykkes som klubb, at det der er som, på et eller annet tidspunkt så må du jo skape deg en suksess og så skape kulturen, men, men at ting må være i orden, det, det er helt avgjørende. Men det klart, når du kommer fra Champions League fotball og reiser opp til Husa og blir manager, det må jo være en sånn sinnssyke mental på en måte kalde påkjenning, for du kommer jo egentlig til en breddeklubb. Hvordan takler du det sånn rent mentalt, rett og slett? Nei, jeg tror jeg var veldig forberedt hva som møtte meg, og det, det gjorde jeg jo via at jeg hadde vært der før. Kjente lokalfotballen bra i de tiden der, og nivået, og var ikke overrasket over noen ting, så, og gikk ikke inn i klubben og stilte en masse krav til klubben, at det må på plass, og det, det, det eneste jeg stilte krav om, det var at de som skulle være med virkelig ville, og det... Da ble det jo gjort noen grep i forhold til hvem som fikk være med videre og ikke, så, men stilte veldig lite krav til, til klubben der. Mange andre etter meg har stilt mye mer krav til klubben enn det jeg gjorde, men, men det var, tanken var jo å ta litt og litt. Men nå ser vi at Eik har rykt opp til Obos. Vil du si at litt det du var med og sådde den gang bærer frukter nå? Nei, det, jeg kan ikke si det. Det er såpass lenge siden, men at de... At de fortsatt er satsningen etter jeg hadde vært der, det er det jo ikke tvil om, at de har satset hardt i mange, mange år, og det, det er jo året litt overrasket, de har klart å holde det oppe, satsningen så lenge som de har gjort, og utrolig gøy at de klarte å komme seg opp, og det var nok helt, det var nok ikke så mange år igjen nå at det, det ikke hadde gått, så all ære til deg. Men nå, sånn som hvis du ser på Sandnes Ulf, de sliter jo big time med økonomien. Nå er Thomas Pereira kommet inn som trener, så du kjenner også. Dette med Sandnes Ulf, når du var der, det blir jo noen sesonger. Føler du at du kunne gjort noe annerledes, eller var det vanskelig? Ja, jeg kunne helt sikkert gjort mange ting annerledes, men jeg er jo veldig fornøyd med mange av... eller mye av det vi gjorde i preseason. Vi var godt trent, vi hadde, fikk tag i gode spillere på et, fra et litt lågere nivå, men til slutt så jeg, det som jeg veldig konkludert med igjen, at jeg var der to år for lenge, så jeg burde vel sitte hvor det bar hen. Men har du, nå er det jo i fotballforbundet på ulike landslag, men ikke Sandnes Ulf, så blir det en jobb i Viking, og da stusset vel også folk litt? Ja, de gjorde sikkert det, og det var nok litt for at jeg var helt mentalt ferdig i forhold til... Det er sånn å være fem år i Obos-ligaen hver dag og stå i det der, så blir det mye. Det tar veldig mye tid, og jeg trengte å puste litt, og jeg synes det var, ga meg veldig mye å gå inn i og jobbe med unge spillere i Viking på jentesiden, og var sportslig leder og ansvarlig for jentesatsningen der, og det er veldig glad for jeg gjorde. Det var utrolig gøy, og gjorde at jeg fikk ny giv, og ja, jeg ble motivert igjen. Ja, nå har jo Magnus Meling rykt opp til første divisjon, og igjen da, skal jeg spørre det samme spørsmålet, er det noe av det som du gjorde der som de bærer frukt av i Viking på jentesiden? Du sier sikkert nei nå, men du skjønner jo hva jeg vil hende. Nei, det, jeg kan ikke mene noe om det. Altså. Det som er litt kjekt, det er at jeg har trent veldig mange av de jentene som er i Viking. Da hadde jeg de på rekruttlaget, og det så yngre var. Så det var kjekt, og jeg var på Bryne og så når de rykte opp, og de var fullt fortjent at de klarte det i år. Og ekstremt viktig for lokal jentefotball at vi har et lag her i regionen som er i minimum første divisjon. Ja, for nå kan jo Avaldsnes slite jo litt og skal ut i kvalifisering. Men dette med å ha et flaggskip i Rogalandsfotballen på jentesiden, hvor viktig er det? Det er veldig viktig for de jentene som vil satse, og vi har vel sittet i senere årene at andelen av jenter fra Rogaland på landslag har jo falt betraktelig, og det handler jo om
tilbudet og som våre I Rogaland har vært for dårlig. Og ja, nå vel Viking fått opp en del spillere nå, men de må jo ta en runde med hva de holder på med de lagene som under A-laget. Ja, for det som jeg sa med Bjørnås, så jo det at skal du holde deg I første divisjon, så klarer du ikke med lokale spillere, for det for lite tesig, og da koster det penger, så da du inne I en spiral igjen. Så det kan det bli et luftslott dette? Ja, hva tenker du på nå? På at de... Men hvilken klubb? Viking? Nei, det tror jeg ikke. Jeg tror Viking rustet for dette. Jeg tror de... Nå de muligheten, og den tar de. Jeg tror de... Hvis de henter en 4-5 spillere som gjør det laget bedre, så de godt oppe på tabellen I første divisjon. Og så det bare å bestemme seg som klubb at de skal helt opp, så klarer de det. Sånn for den egen del, Bengt, nå begynner du å vekse til, holdt jeg på å si. Du liker å være manager, trener. Hvor tid du tilbake I managen sånn på et klubblag? Nei, det litt uvisst. Jeg veldig happy med det jeg gjør nå, og så vet jeg det at på et eller annet tidspunkt så kommer den driven igjen at jeg må ut og se hva man kan så på voksenfotball igjen. Så jeg har hatt noen muligheter på senere årene å takke nei, og det handler om at jeg veldig fornøyd der jeg og ikke med de som har spurt, men... Plutselig så skjer det noe. Men så jo mange som sier, eller jeg kan si at det jo de trenerne som ikke lykkes å havne på landslagsnivå, men sånn som jeg forstod på deg, så var det ikke sånn da? Nei, at jeg mener jo ikke det. Jeg mener at det noen som innom, og så går de ut I klubb igjen. Jeg vil jo si at jeg lykkes, så... om jeg ikke lykkes I hver kamp og hvert år, så jeg ganske happy med sånn som det vært til nå. Men jeg tror for egen utvikling så det lurt å kombinere, være litt på landslag, og så ta noen år ute, og så eventuelt gå inn igjen. Så sånn sett, du ikke fremmed med å ta en klubb igjen? Nei, det er jeg ikke. Så må det bare være et timing på det, og at lysten stor nok, og den magefølelsen som jeg snakket om tidligere, at den der, så... Så kan det skje. Men var inne om litt sånn yngres landslag. Hvordan vil du si situasjonen I Norge på gutt- og jentesiden? Det har jo vært en fantastisk utvikling på de unge spillerne I Norge, og spesielt på guttesiden så har jo de hevet seg betraktelig. De beste på, jeg vil si nesten hvert kull på både gutt og jente, blant de beste I Europa. Og så det jo litt bredden, og... Ja, primært bredden som utfordringen at vi ikke klarer å gå hele veien med de unge lagene, og så tror jeg at når de blir 18 og 19 så har ikke de norske unge spillere bra nok hverdag til å matche de andre landene. Hva tror du liksom en quick fix det jo aldri, men du sier det, men hva tror du kan gjøre som landslag, som fotballforbund for å endre og gjøre det litt bedre? Der jo mange ting som vi snakker om og prøver å gjøre bedre hele veien, men jeg tror litt det å ta opp det berømte speil og se litt hvor vi henne I forhold til fotballnasjon, hvordan ønsker vi å se ut, hvordan har vi sitt ut når vi lykkes, og jeg tror det en viktig refleksjon å gjøre I forhold til landslaget også, at for å du må gjerne ta noen hensyn da med laget ditt, hvis du ikke har gode nok forsvarsspillere, så må du gjerne spille litt annerledes enn det du helst vil for å vinne kamper. Helt til slutt, Bengt, det var en ære å ha deg på besøk, men jeg vet at Eigersund står ditt hjerte nære, og om nærest, det skal ikke jeg si, men hvordan tror du det går I Obos-ligaen? Jeg tror det kommer til å holde seg. Erfaringsmessig så vet man det at frem mot sommeren så ligger de nyopprykka lagene ganske langt oppe. Og så det å klare å stå I den hele sesong. Men jeg tror det blir veldig viktig for dem at de klarer å få spilt kampene sine på Husabø og på graset der og få den støtten I hjemmepublikummet enn at de må begynne å reise rundt og ikke få godkjent arena, men jeg tror de kommer til å gjøre det bra. Det en entusiasme der, og det alltid en go når man ny opprykket, så det blir spennende å se hvem som
hvem som møter de i første kampen. Dalane Energi, et innovativt energiselskap med sterke tradisjoner. Nærmere enn du tror, ekte og enkelt. Sjekk ut dalane-energi.no. Det var med på veits ene i Brynepodden, og hvis du enda har negl igjen etter denne runden med kvalikkamper både hist og her, så kan vi jo glede oss til helga og tippeligaen. Da blir den avgjort for Brann Tromsø eller Viking-medalje, og nå har også Haugesund i negativt fortegn meldt seg på i nedrykksstriden der, så der rykker enten Vålerenga, Sandefjord, Stabæk eller Haugesund ned, og denne kvalikkampen skal spille to kamper mot vinneren av Kristiansund og Kongsvinger. Den får vi se, den går på Hjemslund, så det blir spennende å se hvem det blir. Jeg har tatt kalkulatoren på VG, var det vel, og da kom jeg frem til at det var Haugesund som rykte ned, og Vålerenga klarer seg, og Stabæk med ut i kvalik, men det er ikke sikkert jeg har rett. Men uansett, tusen hjertelig takk for at du fulgte oss på Brynepodden, og likte du denne, så må vi jo bare anbefaler en liten oppdatering på vårt VIPS-nummer, som er 6108-28, 6108-28. Og det var det vi hadde i denne omgang. Vi er tilbake, selv om det er jul og kaldt ute, neste torsdag. Takk for følge. Brynepoddene.